Ja, velkommen. Bra det noen som har funnet veien. I dag, siden vi flyttet det fra fredag til i dag. Så nå har vi vært gjennom en sånn forretningsprosess. Innkjøp. Og vi skal se litt grann på noen ting i forbindelse med den. Og så skal vi se på salgsprosessen. Salgsforretningsprosessen. Ja. Så vi brukte jo ERP-systemet fra SAP til også to ting, støtte og automatisere anskaffelsesprosessen. Så det er mange ting som de hjelper oss med systemet, og det er mange ting som blir automatisert. Det fylles ut masse informasjon mens vi gjør det. Så la oss bare se litt grann på øvelsen her. Først, er det noen som synes du har noe spennende å dele? Så gikk det greit. Ja, det tok kanskje 10 da. Du sa 2 timer, men jeg tenkte at du skulle greit. Ja. 2 ganger 2, eller 2? 2 ganger 2. Gjøre ett innkjøp tok mange timer. Ja, hvis vi ville ansatt med, tenkte vi innkjøpet. Det var veldig mange steg. Ja, første gang jeg så det, så tenkte jeg, for et elendig system. Det var nesten fristende å lage et bedre selv. Så jeg gikk, men jeg har vært og sett på noen som jobber med sånne systemer, de her borte blant annet på høyskolen. De legger inn alle reiseregningene våre da. Så jeg så utrolig fort, jeg så ikke på skjermen engang, bare brrrr gjennom alt, og så har sånn snarveier til alle menyene da. Så du går ikke og leser, så går du inn på logistikk, og så, så gikk du feil, og så går du tilbake. De bare slår det inn med en gang da. Så det er litt viktig å vite at det her systemet som vi bruker, det er jo lagd for næringslivet og for bruk i bedrifter, for folk med erfaring, mens vi er jo en utdanningsinstitusjon som følger denne boka. Og med denne boka så følte det med en sånn simulator da, som vi brukte før. Så vi kunne sitte og simulere at vi la inn en sånn innkjøpsordre, men da fikk vi bare lov å fylle inn akkurat de feltene som står i øvelsen da, og enda færre faktisk, og det var umulig å fylle inn feil. Du fikk bare lov å bestille for eksempel 7. Så hvis du skrev noe annet, så kom du ikke videre. Men folk etter hvert var så trøtte, du bare trykte nedover sånn, du følte ikke med. Og ikke er det så artig heller når du simulerer, fordi at det er jo masse som er kuttet ut da. Og det er ikke det virkelige systemet som brukes hver dag. Så det må vi ha i bakhodet med at det er ikke meningen at vi skal bli eksperter på noe vis i å bruke SAP. Men vi skal ha en forståelse for systemet. Og at det er tungvint, det er bare noe første gangen vi bruker det, og så blir det jo lettere selvfølgelig for hver gang. En tilleggsting er at vi har mange menyer vi går gjennom da. Så nå for eksempel så var det jo 3 avdelinger som var involvert. Det var innkjøpsavdelingen, det var lager, og det var økonomiavdelingen. Mens i virkeligheten så vil du få mange færre menyer som en bruker om igjen, om igjen, om igjen. Men nå går vi gjennom alle menyene. Så det er også litt rotete da. Noen andre som vil si noe? Har du noe? Nei. Eller har du opp henne? Ja, nei. Så det å taste gjennom, alle som kan lese, kunne for så vidt taste gjennom den der øvelsen, bare å følge den helt nøye nedover, logg på, skriv inn, legg inn, og så videre. Så det er jo litt lite å lære utifra det. Så for å lære noe, så måtte en ha det her bildet i bakhodet, og så prøve å følge informasjonen da, for han går inn her, ut der, eller han begynte vel kanskje ut sånn, og så la du noe inn, og det som ble lagt inn på første steg, ble hentet ut igjen på det steget, så la du inn noe nytt der, ble det hentet ut igjen, så la inn noe nytt, hentet ut igjen, la inn noe nytt, hentet ut igjen, la inn noe nytt, sånn var informasjonsflyten i det, og det kan være lurt da, det er også, nå skal vi gjøre det samme senere også da, det er også å fylle inn informasjon mens du sitter og skriver, i hvert fall hovedsakelig, hva er det egentlig som
du henter ut, og hva du henter inn og legger inn i systemet på første steg. Hva det her når du skal lage en innkjøpsforespørsel? Hva du henter ut, og hva legger du inn? Sånn for hvert steg mens du gjør det. Da tar det jo litt tid selvfølgelig. Men det er vel verdt å bruke tida på det. Og det andre vi merker oss her da, det at, som vi skal merke oss, det er at i de stegene her så er det jo 5 steg, men det er innkjøpsordren et veldig sentralt dokument. Skal vi se, hoppe opp igjen. Så vi ser, den blir jo ikke, ja, den blir lagd i steg 2 da, for her er det en innkjøpsforespørsel, men den er nesten identisk med en innkjøpsordre. Men innkjøpsordren da, det er et juridisk bindende dokument som er på regnet for en kontrakt når den blir sendt ut, så den også blir bekreftet. Så da er så det er et viktig dokument, så den går inn her og blir laget her, og så blir den brukt i de andre stegene. Så innkjøpsordren er veldig viktig. Og eksempel, ja. Så hvis noen ganger kommer bort til innkjøp på et eller annet sted i en eller annen bedrift, og skal slå opp i et datasystem, så bare si få ordrenummeret, det første du sier, og da er du berget, for da kan du bare taste det inn i systemet, og da kan du begynne å finne ut av ting. Så for å få, for eksempel her da, kan vi se, for å få informasjon om en innkjøpsordre i SAP, så har jeg lagt inn noe her, la oss se på, bare se litt på det her nå. Ikke meningen at dere skal huske det her, men det er greit å taste igjennom og se. Nå logger jeg jo på da, og jeg heter Bjørn. Sånn, så nå er jeg pålogget i Tyskland, og nå er jeg pålogget, men hvis dere hadde logget på med deres brukernavn, så hadde det ikke vært noen forskjell på oss. Så alle, når vi har logget på, så er vi inne i systemet, og alle kan gjøre alt. Så nå har jo dere fått egne nummer og så videre, da, men alle kan se på alle sine ting og så videre. Så akkurat påloggingen er adskilt fra det du gjør på en måte, da. Selv om det registreres at det er du som gjør ting her, så kan alle gjøre alt. Så la oss se, vi lagde jo noen innkjøpsordrer. Da gikk vi inn på logistikk. Så vi ser her i hovedmenyen, det er mange ting her da, men vi går inn på det som SAP kaller logistikk, og innkjøp ligger under materialforvaltning, material management. Vi var på purchasing, og vi lagde noen purchase order. Så nå sier jeg, ok, hvis du får vite innkjøpsordren hos noen, så kan du sjekke opp mye rart. Så la oss se litt på det. Display. Så hvis du bare trykker på det sånn, så er det litt avhengig av hvem som har brukt systemet før. Så da bare popper du opp en innkjøpsordre. Det er ikke sikkert du hadde lyst til å se på den her. Her står det et nummer, innkjøpsordrenummeret. Så det som jeg skrev, skal vi se, her ser vi et ikon som sier at du kan ta en annen innkjøpsordre. Og det skrev jeg her da som et eksempel her, hvis du skal finne noe informasjon om innkjøpsordrer her, så er jeg, ok, la oss nå gå inn på hva som helst her da, og vi husker at det produkt eller materialet vi var interessert i heter Offroad Helmet 1 med et sånn deres nummer bak, så da hvis du for eksempel da ville gå inn og så finne om Offroad Helmet for en som fikk nummer 085, så kan vi gå inn i SAP her da, så tenker jeg, ok, det var kanskje ikke den innkjøpsordren, så jeg går inn her, og så står det jo innkjøp, så kan jeg søke etter innkjøpsordre. Og hvordan skal du søke etter en innkjøpsordre? Da er det masse menyer for å gjøre det, så jeg bare viste et eksempel. Hvis jeg klikker her, så ser du, så mange menyer finnes det her da, for å lete etter ting som har med innkjøpsordre å gjøre. Purchasing document per asset, purchasing documents per requirement tracking number. Long list. Så det er utrolig mange ting du kan gjøre da, hvis du har blitt vant til systemet. Men vi går bare og tar, la oss si, purchasing documents for material produktet, så vi vet at vi fikk et produkt vi, som heter OHMT1, og så kom det numret deres da. Så hvis vi tar 085 for eksempel, som vi brukte i det sliden,
det er ett av de produktene, men hver av dere hadde fått deres eget, så kommer det opp, ok, her er innkjøpsordrenummeret for det produkt, hvor det produktet er brukt. Det kunne vært flere innkjøpsordre, men nå var det en til det. Og så, da har vi valgt det, og da kommer den innkjøpsordren opp, så står det øverst created by, den som har det nummeret, har laget den her. Skal vi se, så det er jo fint, og her er det masse detaljinformasjon. Som vi husker, så kunne vi gjøre sånn da, så da ser innkjøpsordren, den har alle menyene nesten i SAP har sånn tredeling, header, item overview, item detail, header, og her står det noe. Og hva som står her, det er bare i overskriften så står det mange ting. Nå gikk jeg inn på status, du kunne se på deliver invoice, conditions, det står det verdien til ordren som dere vel gjorde. Så masse informasjon, partners, nei, jeg har ikke lagt inn noe. Organisasjonsdata, så er vi hvilken del av bedriften er det vi sitter i nå. Det er innkjøpsorganisasjon US00 i USA. Innkjøpsgruppe og del av selskapet company code. Så det er mange ting i headeren da. Jeg vil se litt på den status nå. Så tar jeg opp en innkjøpsordre og så ser vi status. Og da ser vi den er bestilt. Og vi ser at det er levert. Still to deliver, altså restordre 0. Fakturert. Og betalt 210 stykker alle sammen. Så kan vi gå og se på mer, ja, først kunne vi, får vi opp den her, det er jo alle ordrelinjene, og så hvis for hver ordrelinje kan vi gå nederst og få informasjon om hver ordrelinje. Så vi ser her står det først for offroad helmet, og her kommer det masse informasjon om den. Kan vi ta road helmet, kommer det masse informasjon om den. Og også her er det masse faner bortover, så vi kan finne ut ting. Se prisen for hver ordrelinje, alle betalingsbetingelsene, rabatt og så videre og så videre. Men la oss se på purchase order history, for nå det er jo bare å se litt på en sånn innkjøpsordre da. Vi ser på notatene mine om hva det vi skulle se på her. Nå har jeg en innkjøpsordre, og jeg har ordrelinjene, og så har jeg historikken her nede. Og sånn, ja, det har vi gjort. Og velge statusfane, det har jeg gjort. Og der nede så har jeg valgt purchase order history. Her står det litt om det. Skal vi se hva jeg hadde her da? Ja, forklarte det som jeg nettopp sa da, status. Og så kan vi foreta en såkalt drill down, og det er nesten i alle de SAP-menyene. Skal vi se. Nesten alle de menyene her da, så er det sånn at du kan klikke i det uendelige på alle de her numrene som blaffer forbi. Og det behøver dere heller ikke å huske, men dere må se liksom prøve en gang da, så gå nedover og lete litt i det og se hva er det egentlig det gjør. Det er ikke noe farlig, det er bare å klikke i vei. Og det kan være litt nyttig. Så hvis vi nå så på forrige side, forrige slide, så sto det her innkjøpsordren, den viste sånn som det her. Så ser jeg på status, ok, den ser helt ok ut, den er betalt. Men så la oss nå si at jeg ville se noe mer om innkjøpsordrens historikk her. Her står det for eksempel goods received, det har vi hørt om, vi var innom det steget, varemottak, goods received. Og det står her, og da står det et nummer rett ovenfor, og det er nummeret på det dokumentet vi lagde når vi mottok varene. Så hvis vi lurte på hvem var det som mottok varene, eller var de nå mottatt og så videre, så kan vi dobbeltklikke på det der da. Og da vil vi hoppe rett til det varemottaksdokumentet. Under her står det fakturanummeret, så hvis vi vil se fakturaen, kan vi dobbeltklikke på det. Kommer rett på fakturaen. Men la oss nå bare ta det goods receipt som eksempel, og dobbeltklikke på det. Her har vi goods receipts.
eller behøver ikke dobbeltklikke faktisk, men strekk under. Da kommer vi inn her, ja, skal vi se. Da det material dokument, og det skulle dere ha notert i øvelsen deres da, så hvis dere har gått inn på deres innkjøpsordre, så vil dere se den. Det var det som var varemottaksdokumentet, det numret som kom nederst her når dere trykket på save. Det numret. Document date, det her var laget 3.10. Amerikansk dato som har tatt måneden først. Og så er det ordrelinjene, og så er det informasjon. Så her er det også, her kan vi se ulik informasjon på ulike nivåer. Her er også her, så det er masse informasjon den kunne ha sett på her. Kan se på informasjon om leverandøren, den ansatte, ordered by, hvem er det som har bestilt det her, og den som, her er 085, den jeg ser på nå, en av dere kanskje, hvem er det som har 085? Er det noen her? Dokinfo, og her kan vi se at ok, det er transaction code goods movement, og her står til og med forkortelsen for oss å hoppe raskt inn i denne menyen. Og her nede står det noen data, men la oss tenke oss, ok, så her var varemottaket. Så husker vi jo kanskje at hver gang vi gjorde et varemottak, så hadde det innflytelse på regnskapet. Sant? Så da kom det varer inn i bedriften. Og når vi utveksler verdi med omverdenen, da skal det ha effekt på regnskapet. Så tenk, ok, så la oss se hva det her hadde en effekt på regnskapet her da. Da kan du gå inn i her FI Documents, Financial Accounting Documents. Da tar jeg drill down dit og klikker på den, og da spretter opp en sånn meny her, hvor det står en del informasjon om det som er lagt inn i økonomisystemet. Her kommer det detaljer, så her står det kontonummer, så det husker vi at det her heter amerikansk kontoplan, sant? Charge of accounts på engelsk står det, og de får alle, hvis det er utgifter eller inntekter, så har de ulike nummerserier og så videre, så vi går jo ikke inn på de detaljene i hele tatt, vi bare ser ok, den her kontoen her, det har et nummer i hvert fall, og hva er beskrivelsen? Inventory, eller INV minus TG. Det er jo god plass, men likevel. Men forkortet til INV-TG, Inventory Trading Goods, altså lagret for handelsvarer. Det har fått en verdi økt med 1500, som var for den første ordrelinja. Så vi fikk inn på lagret vi, og da spratt verdien på lagret opp med tilsvarende. Her. Neste, en annen kontonummer 310.000, GR/IR-account. Goods Receipt, Invoice Receipt Account, det er en konto som lå rede på varemottak og fakturer knyttet til det, så er det, og den har vi sett blitt redusert, den kontoen der har blitt redusert med tilsvarende beløp. Og her er det også tatt for neste ordrelinje ser vi, så hvis dere husker at det var 3150, tilsvarende. Sånn, så hvis vi, så da kan vi komme ned og se i regnskap, og hvis den har lyst, så kan jeg dobbeltklikke også på den, og så går jeg inn og ser her, så her ser vi, der står det Inventory, Trading Goods, så er det her, og så beskriver jeg mer i detalj. Og så videre, så kan du få additional data, og du kan klikke og klikke, altså drill down, det er det de sier som en av de aller beste egenskapene med SAP, at du kan sitte og foreta drill down i det uendelige omtrent, du kan få vite alt. Så hvis du har det fingertuppene, eller bare sitter og vet hva du leter etter, så finner du det. Skal vi se. Så det vi skrev her da, så går det an å prøve det i detalj. Så kan gå ut. Kanskje bare ha den der tilfellet vi skal gjøre noe mer i SAP.
Det var det jeg sa. Og tilsvarende så, skal vi se nå. Alt der hadde vi sagt, så kommer hvis du ikke, hvis du går inn på en innkjøpsordre da, som ikke er ferdigbehandlet, så står det jo at det er bestilt 210, så første steget har du gjort i forretningsprosessen, du har laget en innkjøpsordre, eller andre steg egentlig, for det er en innkjøpsordre nå. Første steget var en innkjøpsrekvisisjon, så andre steget er en innkjøpsordre, den er lagret, ja, 210, delivered, nei. Vi har ikke mottatt den da, egentlig, altså goods received, still to deliver, det gjenstår enda å motta 210, vi har ikke mottatt fakturaen heller, og så er det ikke betalt, så videre. Så ved å gå, hvis du bare får innkjøpsordrenummeret, hvis du noen gang kommer bort til innkjøp, så få tak i innkjøpsordrenummeret, eller lete etter det, for det produktet det gjelder, og da kan du finne ut alt du kan tenke deg om det produktet og den det innkjøpet. Så jeg anbefaler bare å sitte og leke litt og se på innkjøpsordrenummeret, kan se på hverandre sine, og bare prøve å se litt på, prøve å finne ut noe om et innkjøp. Hva koster det? Hvem har utført det, for eksempel? Her ser vi, her står det, nå logger jeg på som Bjørn, for dere har jo fått sånn kryptiske login-navn da, men i et firma så står det jo ofte navnet da. Så her får vi med en gang se hvem som har laget denne innkjøpsordren. Så uansett hvem, hvis dere går inn på akkurat denne, så vil den stå sånn, den ligger inne i der. Den også, og alle kan se alt. Ja. Så bare tok jeg med noen eksempler på det dere skulle svare på, så ser det bare masse de numrene nedover. Skal vi se om vi finner denne goods received, som jeg snakket om, så hvis jeg gikk inn på en innkjøpsordrenummer, skal vi se, 4, vi kan prøve å gjøre det da, kanskje. Se om det ligger her enda, det her var fra i fjor antageligvis. Hvis det nå ser, der er en innkjøpsordre, den der innkjøpsordren, der er det jo en annen innkjøpsordre. Hvis det nå går inn her da på logistikk, innkjøp, innkjøpsordre, og her står det jo den forrige jeg var inne på, men nå skal jeg ha en ny en, og nå kopierte jeg den, så da tar bare lim inn der, 138. Turn, og da kommer 138 opp, og da ser vi her nede, på den innkjøpsordren så står det et material document, 5, og så masse nuller med 210 på slutten. 5 og masse nuller 210. Sant? Så her kan vi se at de hører sammen. Skal vi se på fakturaen, 51271 på slutten. Skal vi se, 271, så her ser vi fakturaen, står her. Og så videre. Så dere skal ha svart sånn på det, og dere kan gå inn i SAP og så finne tilbake informasjonen hvis dere har lyst. Og det finnes mange måter å gjøre det på da. Vi behøver ikke gå gjennom alle, for det er uendelig mange måter å gå gjennom på. Så her kan vi gå inn gjennom her hierarkiet, så kan du innkjøpsordre, så hadde vi alt det vi har sett på hittil, men så er det noe som heter list displays, så da kan du liste opp alt for eksempel som er by vendor, for den leverandøren som du fikk er 01, og så var det et nummer jeg brukte 000 til meg selv da, og dere fikk 085 for eksempel her, så kan du liste opp alt for den leverandøren da, detaljer. Og selv om dere, hvis dere har fått et leverandørnummer, så kan det hende at andre har fått det nummeret før. Så hvis det kommer opp en lang liste her nå, så, som dere ikke har vært borte, så er ikke det så rart for det andre som også har brukt systemet. Yes. Ja, vi rekker til det litt. Så det var innkjøp, og da skal vi gå over på å se litt på salg i dag. Og da skal vi først husker vi at innkjøpsprosessen var jo svært viktig. Den utgjør jo 80-90% av totalkostnadene. Men det er jo bare motsatt siden av salg, ikke sant? Innkjøp
Ja, for det første så på inntektssiden så må du se på salgsprosessen da, for å få penger inn til å dekke utgiftene. Så salg er jo ekstremt viktig også. Det er jo helt klart, for det skal dekke alle de utgiftene. Så la oss se på det helt grunnleggende, en helt enkel salgsprosess. Og da kan vi ta også, skal vi se litt på det dokumentet, sånn som vi gjorde. Jo, forrige gang kan vi ta et hver sånn her. Ja, kan sende ut. Du sender ut der. Sender bakover der, sånn. Så da har vi et sånn, et blankt ark. Det er alltid fint. Og igjen så er det mange måter vi kan... Eller skal vi se, det var litt ideell uten det, men skal si to ord om... Skal si noe litt mer om salgsprosessen. Jeg kan si det. For alle de tingene som vi går gjennom her, ikke sant, så er det jo, denne boka er jo tynn, sikkert tynn også, og det er veldig bra, men den er jo sånn learning by eksempel. Så vi går gjennom et eksempel på en salgsprosess, og et eksempel på en innkjøpsprosess. Så det finnes uendelig mange, og innkjøp, når vi er i salg, for eksempel, så har du to hovedprinsipp, kan vi si. Salg fra lager, du har noe på lager, så du bare vil selge, eller du selger noe etter ordre, da. Så... vi ser på at vi selger fra lagret. Så lagret er liksom sentralt for oss, for at vi gjorde innkjøp til lager. Sant? Innkjøpsprosessen har begynt med at vi kjøpte noe, så la vi det på lager, ferdig. Og nå er vi i salgsprosessen, da har vi noe på lager, skal vi selge det og sende det til en kunde. Men det finnes altså mange andre måter å gjennomføre salg på da, men de er selvfølgelig variasjoner over samme lest, så hvis vi får skjønne det ene, så skjønner vi alle. Og igjen så ser vi på en del sånn flyt, altså de aktivitetene i salgsprosessen, også den informasjonsflyten og arbeidsflyten som følger med det. Og da kan vi like godt ta det der arket som er delt ut, så dere teller bortover, så ser dere at det er 8 steg da i den prosessen det eksempelet viser på. Så da kan vi begynne med alltid, en forretningsprosess har alltid en veldefinert start og en veldefinert slutt. Og i det eksempelet vi har da, så begynner det med her borte at vi mottar forespørsel. Og nå siden første gangen så kan vi skrive at det mottar forespørsel fra kunde. Og det er en handling, så det markerer vi med en sånn pil. Og hvem er det som mottar det i bedriften? En kundeforespørsel. Det kan være mange, selvfølgelig, men i en klassisk så er det salgsavdelingen her da. Så da skriver vi salgsavdeling, eller bare salg. Og her er det noen som sitter, så vi har fått med organisasjon, så vi har fått med hva de gjør. Og så en ting til, og det er dokumentet som dataene som tilhører det her. Og her er det da en kundeforespørsel. Og den har masse felt nedover, som heldigvis står i boki. Og bak i appendikset her, så står alle sammen med en forklaring. Hvordan sier den her sånn da? Det var... Står den ikke her?
quotation, jeg var tilbudet det. Men ok, kanskje ikke selve forespørselen, for den kom jo utenifra. Så det er ikke sikkert den sto her som en egen, skal vi se nå. Det er noe vi får utenifra, det som noen sender til oss. Skal vi se nå. Ja, Customer Inquiry, den står jo der, men det skulle være bilder av den da, men den står, ja, på neste side, 78, men den sto ikke bak i appendixet da, for det der er noe som vi mottar. Han står ikke forklart, for han kommer utenifra da, Customer Inquiry. Men den står nå et bilde av han der på side 78, en typisk sånn forespørsel fra en kunde. Så hvis du sitter på salgsavdelingen, så kunne du få inn en forespørsel fra en kunde, og denne kunden her da, ønsker å kjøpe et rullebrett førstehjelpsskrin og en t-skjorte og et sånn entry-level skateboard og en hjelm. Detaljene ser vi ikke på akkurat nå, men det må fylles ut en sånn. Og når salgsavdelingen har mottatt den her da, så det er en forespørsel, og da, sånn så her da, så svarer de med å lage og sende et tilbud til kunden. Lag og send. Og det gjør jo salgsavdelingen, altså. En eller annen lag og send tilbud, og da er det et tilbud. Og for de som har jobbet med salg, så vet jeg at det finnes utrolig mange typer tilbud, bindende tilbud og sånn uforpliktende tilbud og så videre. Det er jo en hel mange ulike måter å gjøre det på, men vi forenkler det litt her da, så kommer det tilbud. Quotation på engelsk da. Q-O. Og det er noe som vi skal lage og sende da, så det står forklart i boka i hvert fall i appendixen. Det står nå her oppe på side 79 da. Så står det forklart i detalj bak i appendix. Lag og send tilbud til kunden, og da når du har gjort det, så bare lener du deg tilbake da og slapper av litt. Og så etter en liten stund da, så mottar innkjøpsordre fra kunden. Så det er også en handling. Du mottar innkjøpsordre, så da er noen på andre siden som har satt og fylt ut i sitt system og lagde en innkjøpsordre og sendt den. Så nå mottar du innkjøpsordre fra kunde, og det er også i salgsavdelingen. Og det kommer inn et dokument, en innkjøpsordre, og den har vi jo studert i detalj, til og med lagd i SAP og på papir. Så det er jo kjempebra, da feirer vi det litt at vi har fått en innkjøpsordre, for den er jo et juridisk bindende dokument, så nå er innkjøpet godkjent. I praksis så må en ha bekreftet innkjøpsordren og sende en melding at ok, jeg aksepterer den her da, for å gjøre det bindende, men det har de ikke tatt med i boka, så vi tar det ikke med her heller. Så, men vi vet vi har mottatt en innkjøpsordre, og da er det bankers, da har vi fått solgt noe. Og hva gjør vi da? Jo, da går vi og lager en salgsordre. En ny type ordre, salg. Og det er også salgsavdelingen.
Og den har også noen element i seg. Som også står eksempler på i boka, og som står forklart i detalj bak i boka. Så hvis her er det en innkjøpsordre, her er en salgsordre. Innkjøpsordre, det er et juridisk bindende dokument som kommer fra noen andre, det. Her, men salgsordre, det er noe internt, det er bare noe som vi bruker internt i bedriftene, så det er ikke noe juridisk bindende dokument, det er bare for at vi ønsker å få gjort om det som kommer inn her til et eller annet som vi er helt sikre på vi forstår. Og hva gjør vi da? Da har vi laget en salgsordre, og det er på salgsavdelingen, det er typisk salgsjefen som legger inn salgsordren, og med samme den er lagt inn, så vet alle de andre at salget er godkjent, og da kan de levere det som er solgt. Og hvis det er papirbasert, så det vi skal se på først da, så må det lages en salgsordre, og så må de som er berørt da, få denne salgsordren, en kopi av den, altså de på lagret, i første omgang, hvis de skal leveres rett fra lager, så vi har nå selg fra lager, eller det kunne vært til produksjon, hvis du måtte produsere det først da. Men det gjør vi ikke, så vi tar det rett til lagret. Så her kommer vi da bort på lagret da, som heter plukk fra lager og pakk. Plukk fra og det er på lageravdelingen. Og da har de en plukkliste her. Så hvis det er en spørs jo hva det er vi selger for noe da, men typisk så ligger det jo på flere plasser på lagret og så videre da. Så det, når du får plukkliste, den har du, da står det hvor på lagret du skal hente det, hvordan hylle og sted og så videre. Så da har du plukket alt og pakket det i en pakke, og så er det et viktig steg her da, som heter send varene. Og på engelsk, så bare ta med det, for det blir brukt så mye, at da skriver vi på engelsk goods issue, goods issue, og det er også lageravdelingen, står det noen gjør det, og det de putter opp i pakken når de sender den av gårde, det er da en pakkseddel. Det må være med pakk. Og den inneholder en del informasjon. Og nå skal jeg være veldig stort, men vi må få plass til de to siste stegene her. Og det rekker akkurat. Pakkseddel, og da har vi jo sendt av gårde varene, så vi vil ha penger for det, så da er økonomi, eller regnskap, kan vi kanskje kalle det, vi skal gjøre to ting, de skal lage og sende faktura, lag, send faktura. Så nå har vi faktura igjen, men nå er det ikke en vi mottar, sant? Men den vi sender fra oss. Så vi sender faktura til vår kunde, og så til slutt så er det altså motta betaling. Da kunne vi tenke oss at det går jo via banken da, men
De har nå skrevet et dokument i boka, så vi gjør det via betalingsbekreftelse eller noe sånt. Yes. Så det var jo salgsforretningsprosessen, som vi ser, så da går det berører tre avdelinger. Så det har vært bare en avdeling, så vil ikke vi kalt det en forretningsprosess, men det berører tre avdelinger, og det er 8 aktiviteter som må gjennomføres, og det har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dokument som er involvert, sånn som vi ser på det. Så da skal vi se litt nærmere på det nå etterpå, men nå tar vi en pause først.